Ok, vi kjører på med ny React. Bow! I dag kjører vi på med broren min, valla, han har jeg møtt før, Peder Nord og Baldo. Ballene til Baldo. Det er Peder Nord jeg har møtt, ikke sant? Eller er det Baldo jeg har møtt? Nei, det er Baldo jeg har møtt. Og sangen heter Mein Klang, som høres litt nazi ut. Men det blir spennende, jeg tror den her sprenger, skjønner dere? Jeg tror den her sprenger, jeg har hørt rykter om det, så vi må sjå for den. Men ok, jeg tror vi bare kjører på, så jeg har gass på den her, gutta. Jeg har gass på den her, så vi kjører på. Null tid, null tull, bra. Klokka 8 og får melding og fest. Jeg tar med homies og noen brødre opp til Etterstad Vest. Jeg sånn skitten der på ekte, ta så siden med chest. Jeg møtte brødre stenger med, nå har fikset meg vredt. Dum kiv, dum morgen og sender melding for sex. Hun svarer kjapt i hjertet. Vent da, det går litt fort her. Vent da, vi starter på starten igjen. Vi starter på starten med å føle det her, altså. Beaten sprenger. Den beaten er kaos. Klokka 8 og får melding og fest. Jeg tar med homies og noen brødre opp til Etterstad Vest. Siden skitten der på ekte, ta så siden med chest. Jeg møtte Bønny Stengelen og han fiksa meg vredt. Dum kiv, dum morgen og sender melding for sex. Hun svarer kjapt, ja, ta på en tekst. Men vi har fucked som faen på dekk. River klærne og okay, jeg bare frekk. Der og lamper av polisen tar for... Det er noen barn sinne, ja, da river han klærne. Og da var jeg frekk. Ok, det er litt MeToo, men jeg fucker med det brødre. River klærne og okay, jeg bare frekk. Der og lamper av polisen tar så brenner en hel. Jeg er på Etterstad. 065 er fra 055, der jeg egentlig er hjemme. Har ikke sovet i min seng på ganske lenge. Tar hun på tur og passer ben som en kennel. Jeg ringer. Han er uteliggere, eller hva faen betyr det? Han har ikke sovet i sin egen seng på lenge. Han karen her, han sover ut på gata. Ok. Har ikke sovet i min seng på ganske lenge. Tar hun på tur og passer ben som en kennel. Jeg ringer Frankish. Frankish er på lokeren. Frankish slipper meg tre halve. Jeg stikker og fikser toeren. Om hvite fucking strobelys. Ja, hva faen er det betyr i delta? Da ringer Frankish. Frankish fikser han. Og så fikser han toeren. De gutter er lettig sånn, så jeg fucker med det skikkelig. Jeg ringer Frankish. Frankish er på lokeren. Frankish slipper meg tre halve. Jeg stikker og fikser toeren. Hey. Om hvite fucking strobelys blir blå. Da det er poeren. Jeg forsvinner seg fra stedet. Sånn som footlockers i skojern. Du synger en sang. Og flaska den er mein klang. Mein weed, mein stank. Gjør krim i bank. Nummer boka er feit. Ikke slank. Big dogs, big geit. Spiller vann. Spiller jævlig kjapt. Sjakk matbein kjapt. Som du ikke prøvd tatt. Null fuck ble blakk. Men jeg lever still. Holder det høyde rekker det spa. For alle av den damen jeg vil ha. Jeg spiller som beveger seg. Det er nye ting. Det krever jeg. Lille kron og mer enn meg. Hun står bare og lærer deg. Jeg henter kron så setter meg. Hun bagger opp og vekst for meg. Uten klær hun frekk for meg. Kabba kip og kjøtt sin vei. Null. Det er egentlig fort der, så jeg catcher ikke en bar, men det er ganske fire der, ass. Beaten er skikkelig kaos. Gutta keeper det real også. Gutta rapper om å blaze og... Men jeg tror på det. Jeg har møtt Baldo før, skjønner du. Jeg tror på hvert ord av den låta her. Og det sprenger, ass. Videoen er fet. Musikken er fet. Flowsa, rapsa, er spa. Det er dritbra, ass. Null vet meg blæst. De sier jeg kjært. Jeg svetter som en gris med en klang. Jeg bare gasset. To strada på anlegget. Og cabene shake ass. Kan ikke blikke på hun ene. Og stikke på rommet fast. Fat ass bruker. Veldig da, veldig da. Hva betyr meg en klang i det hele tatt? Det kan man en klang betyr. La oss jo for det, da. Og det er en vin, ja. Ok, jeg drikker ikke, gutta, jeg vet ikke. Ok, så er det en vin. Mein Klang. Gutta, kjører du vin, altså. Skal ikke blikke på hun ene og stikke på rommet fast. Hey. Fat ass, bruker hoftene riktig. Clap back på toeren, tempo er viktig. Trap back full av lag, jeg og homie hjertelig link. Når de ser meg opp. Det er noen lettest bars her, da. Men det går jævlig fort, jeg catcher ikke helt. Men hvordan sier han? Han driver å lære oss å dunke her. Du må klappe fast, sier han. Han sier, ja, du må klappe fast. Viktig, clap back. På toeren, tempo er viktig. Tempo er viktig, sier han. Han driver å lære oss her. Tempo er viktig, gutta. Dere må ikke gjøre det så sakte. Rap bag full av lag, jeg og homie hjertelig. Når de ser meg opp i city, ber de meg være forsiktig. Hey. Fyre rev i city. Litt for dritingsvikke i grisebingen. En ku på flaska, got me in my feelings. Jassen i sofaen, masse høner ringer. Du synger en sang. Men det er litt lett at de synger så mye om mabber. Og så er musikkvideoen sånn her. Der er musikkvideoen. Gutta har så mange mabber, det er ikke til å tro, han må klappe fort, og det er så mange mabber, og han ringer kjapt, og bare fucking dudes i musikkvideoen. Med slitne dudes har jeg sett i hele mitt liv også. Er ikke en av de damene på telefonen som har vært med i videoen her, eller? Synger en sang, og flaska den er mein klang, mein weed, mein stank, gjør krim i bank. Og lomme boka og fight, ikke slank. Ok, men det er fire, det er banger, altså, gutta. Skikkelig godt jobba. Den slutten her var jo også vill.
Men det var dritbra, gutta. Beaten sprenger, produksjonen her er bra. Gutta har flows, de har bars, de har rap. Videoen er fet, den er i hvert fall god nok. Jeg driter egentlig i videoen, så lenge det er noe der liksom. Mangler kanskje en Mabel da, siden hele låta handler om Mabel. Men jeg synes dette var skikkelig bra, gutta. Godt jobba, Peder Nord, Baldo. Dere sprenger, valla. Ok, jeg synes det var fett. Jeg har ikke så mye negativt å si her, tror jeg. Kanskje noen av barsa gikk litt for fort. Jeg vet ikke, men bortsett fra det var dritbra, altså. Hvis vi gir de likes, boom, godt jobba. Dere er flinke, gutta, dere er top G's. Så vi leser comments, vi leser comments, yes. Grov, tungt, flammer, har, sheesh. Alle fangen klikker her. Jeg skriver en faen av disse karene. Helt vild låt, ass. Han twista der, det var en liten plot twist. Det virket som han skulle roaste, men så var det positivt. Det er spa. Det er en som skriver klovner-vibe. Jeg føler det kommenten har vært på hver video på YLTV nå. Ikke alt er klovner-vibe. Selv om jeg skjønner, all norsk rap har klovner-vibe, siden klovner-kamp var de første, basically, som rappet på norsk. Jeg vil ikke si det hadde så klovner-vibes. Det hadde litt klovner-vibes, men ikke så klovner-vibes. Sosse-guttene har flows, jo! Så kommer litt backhanded compliment der. Sosse-guttene har flows, jo. Jeg vet ikke om de var sosse-gutter da, bare fordi de er hvite liksom. Betyr ikke om det er sosse da. Han ene var jo fra Grynerløkka. Og han der Baldo, han kjenner jeg jo. Jeg vet ikke om han er sosse eller ikke, men han oppfører seg som han ikke er sosse i hvert fall. Det er helt klart. Jeg har ikke møtt en mer gangster-hviting før i hele mitt liv, tror jeg. Ok, det er bare positive comments. Alle skriver fire, alle skriver spa. Det var spa, bro. Det var dritbra. Ok, på slutten her så har jeg en ting jeg har lyst til å gjøre. Jeg helt tilfeldig kom over denne artikkelen her i går, som jeg egentlig har lyst til å snakke om. Fordi jeg har egentlig en podcast som heter På Driteren Podcast. Jeg burde være flinkere til å plugge ting på norsk utlending. Hør på podcasten min På Driteren. Kom på stand-up shows. Og det er spa, ok? Men i hvert fall, jeg har en podcast som jeg tenkte, men jeg trenger video for å ta det, så vi tar det her. Og jeg kom over denne artikkelen her tilfeldigvis i går. Der hvor det står at Olivia gikk viralt over natta, og ble kalt for kvinnelige Ola Halvorsen. Det irriterte meg litt, det her, skjønner du. Du er ikke fra Norge, du? Jo, seriøst, hva er det vi snakket dette om, du? Jeg blir liksom preget av de jeg henger rundt. Det er litt gøy da, ok, nå lo jeg også, men... men ok, vet du. Og så begynner jeg å snakke litt sånn som dem. Jeg la ut en video av en dame som jeg synes var en skikkelig legende. Jeg startet en fuckings rasismefest i kommentarfeltet, så nå skal jeg rett og slett... si unnskyld til hun. Ok, så han skal si unnskyld til henne, for hun var på TikTok, der hvor hun snakker helt G, ikke sant? Og poenget mitt er at jeg har empati for det, for jeg snakket sånn. Jeg har fornorsket meg, nå er jeg 33 år gammel, jeg flyttet til Bergen, ingen som skjønte hvordan jeg snakket. Men jeg snakket basically som henne, da jeg var på hennes alder også. Og det er jargong, det er Oslo Øst-jargongen. Og folk som roaster den, fuck dere er det jeg har å si, fuck dere. Dere ble født med sølvskje i rabba. Folk er så jævlig, folk er så lite reflektert og takknemlig for hvor de liksom, eller har så lite forståelse av at du er bare produkt av ditt miljø på en måte. Hadde du bodd på Oslo, så hadde du snakket helt likt det som henne, skjønner du? Men du er født av, med rike foreldre på Oslo Vest. Og leker deilig med det, skjønner du? Du har ikke gjort en duf, bror. Hva faen har du leket deilig for? Og det er sånn språk her, skjønner du? Det utvikler seg, det er slang, det er for å vise community, sånne type ting. Og det er noe ironisk med at alle på en måte tersjer ord og språk fra Oslo Øst. Samtidig skal du roaste og ditt og datt. Sug pikken min, valla. Si unnskyld til hun. Og det irriterer meg også litt at de skal nå si unnskyld til henne, men de filmer hele greia og basically roaster henne på nytt. Hva mener du si unnskyld til henne? Du kan si unnskyld på melding, vel? Må du filme det og roaste henne på nytt, liksom? Det jeg pleier å gjøre på TikTok er å være stuntreporter. Og det er den fattigste formen for content, altså. Jeg skjønner ikke hvordan folk synes det er så fett, altså. Hvorfor kaller de stuntreporter, egentlig? Hva slags stunt er det de gjør, uansett? Stuntet er at du ser det som en tulling. Jeg kaller det for kvinnelig Ola Halvorsen. Det var en dame som het Kari, eller et eller annet veldig... Jeg har rantet om Ola Halvorsen før også. Ola Halvorsen irriterer meg litt også. At det ble så stort. Det er basically Ali G. Det er basically det hun Lisa Tønne gjorde med, hva heter det, Raz, eller hva faen han fyren het. Jeg vet ikke, er det så lettis at en hvit person later som han er fra Oslo Øst? Det verste er at jeg kjenner folk som Ola Halvorsen.
Skjønner du? Det Ole Halvorsen ikke så langt unna realiteten. Og på en måte det lett. Altså, det så klart overdrevet da, men... Det litt sånn her, hvis en odlending leker norsk, så det ingen som syns det gøy. Ikke bare syns ikke folk det gøy, folk tar det som diss. Jeg sier det, hvis det en utlending som leker norsk, folk sånn, stem FRP og kast han ut og skjønner du? Men hvis det en norsk som leker odlending, plutselig har fått eget program på NRK av verdens morsomste. Ok. Har du bunad? Nei. No. Men jeg enig, hva for en spørsmål er, har du bunad? Det 17. mai, og hun går uten bunad. Hva faen tror du jeg har? Ja, jeg går med bunad resten av året. På 17. mai så går jeg ikke med deg. Hva for en spørsmål er det uansett? Jeg følger ikke tradisjoner. Ja. Blir kantet eller hva, like? Født og oppvokst i Oslo. Blir kantet eller hva, like? Faen er det betydelig i det hele tatt. Ok, hun var lillehattest da. Jeg skal ikke lyve, hun var lillehattest. Nå bodde mesteparten av livet i Vestby. Her er H fra videoen. Hvor er Vestby i det hele tatt? Det går der en gang, ja. Faen er det, det ikke Oslo engang, ja. Ok. Morsom at du hadde så mye bra adlibs. Så jeg ville klippe det sammen for at folk skulle se hvor stor legende du er, ikke sant? Men så kunne ikke vi forutse at det skulle være. Det er så nedlatende. Jeg hadde lyst til å klippe det for at folk skal se hvor stor legende du er. Hvorfor capper du det? Hva snakker du om? Du klippet det sånn fordi du dreit den ut. Ikke sant? Det ikke for å se hvor stor legenden er. Okay. Men så kunne ikke vi forutse at det skulle være så sykt mye rasister der i landet. Unnskyld, altså. Nei, jeg setter pris på det. Jeg enig at det har noe med rasisme å gjøre. Men jeg tror folk undervurderer veldig ofte hvor mye klasseforskjeller egentlig har mye å si. Veldig mye rasisme egentlig bunner i økonomisk klasseskiller. For hun jo helt norsk, så det på en måte ikke rasisme i den forstand. Selv om det en komponent av rasisme der, så det veldig mye komponent av klasseskille. Jeg tror folk undervurderer litt hvor mye det ofte er på en måte rasisme da. At det egentlig handler veldig om klasse og økonomiske forskjeller. Og at rike folk har en tendens til å liksom pisse nedover. Som irriterer meg skikkelig, altså for å være helt ærlig. De fleste rike folk er rike fordi de har flaks. Du ble født av foreldre som har ressurser. Du får sykt mye gratis i livet, og folk er sykt utakknemlige for det. Har veldig litt forståelse av at det veldig tilfeldig om du blir født på Holmlia eller Holmenkollen. Skjønner du? Det ikke... Og du altså bare produkt av ditt miljø. Hvis alle rundt deg snakker på en viss måte, så snakker du på den måten også, liksom. Du må bare le av det. Bare slett appen. Ja, jeg anbefaler ikke noen av TikTok, jeg, så... Nei. Jeg bruker den telefonen her. Jeg skulle skaffe meg en sånn. Det irriterer meg også. Den han sjoferen der som lager TikToks, den dårligste, den råtneste formen for TikToks også, sånn der gateintervjuer, han selv sier at nei, jeg har ikke TikTok og anbefaler ingen av TikTok. Ja, hva det du lager TikToks for da? Skjønner du, er ikke det ganske kynisk? Hvis du mener at TikTok så usunt og dårlig, hvorfor i helvete lager du den råtneste formen for TikToks da? Jeg skulle skaffe meg en sånn, for jeg gidder ikke det der lenger. De som tenkte positive ting under videoen, de kommenterte ikke. De som tenkte negative ting, de ville kommentere, og det det man må tenke på som person som har blitt lagt ut video av, og folk som kommenterer eller sånn. Tenk på hva du sant, sier om folk, du vet ingenting, right? Det kunne hende at jeg hadde en sånn aksang fordi jeg var fra et annet land, det ingen som vet det. Men du er hun. Det litt gøy at du sier, det kunne vært at jeg var utlending, så du ikke utlending. Ja, men du var jo ikke det, altså. Det var ikke så bra argument. Men jeg enig at folk ikke er så flinke til å tenke på, hva skal jeg si, ja? At vi alle mennesker med sin historie og sånt, at vi alle også produkt. Igjen, hadde du vært henne, så hadde du vært henne, da hadde du snakket helt likt. Hadde du blitt født på Oslo, så hadde du snakket sånn. Hadde alle venner dine vært odlendinger som snakket sånn, så hadde du snakket sånn, ikke sant? Men så det også mange av venner mine som hadde litt sånn aksang. Ja, sånn, ja. Litt Ola Halvorsen hadde aksang. Ja, litt sånn. Hva er Ola Halvorsen aksang? Ola Halvorsen har tersa kebabnorsk. Det ikke Ola Halvorsen aksang. Det kebabnorsk. Det Oslo Øst aksang. Fuckings Ola Halvorsen, altså. Kreditert for å ha funnet på den aksangen der. Han har bare copy-paste, da. Han hadde fått flere positive meldinger etter den hadde blitt tatt ned. Og de var jo ikke i kommentarfeltet når den var oppe. Det var veldig hyggelig. Det også bare cap. Det ingen som har sendt han fyren der positive meldinger. Etter hun har satt ned, nei, jeg digger henne og sånn, det ikke sånn det funker. Men hun har rett i at det lettere for folk å kommentere negativt enn positivt. Så det en sånn disbalanse i kommentarfeltet gjerne. Det er lettere å kommentere noe piss enn det å kommentere noe positivt, det sant da. Det var meldinger som folk hadde sendt henne og sånn. Ok, kanskje hun har fått meldinger, vet du hva? Jeg tar tilbake det, så det kan være at de har fått meldinger, det greit det. Ok, men jeg støtter henne i hvert fall. Jeg støtter henne, fuck alle. Det irriterte meg, jeg vet ikke hvorfor jeg hadde lyst til å snakke om det. Det bare irriterer meg litt den der... Elite...
det der at rike folk driver pisser ned på liksom fattigere folk og at liksom den der språknazismen basically som folk har at de så jævlig sånn språknazier da. Jeg måtte fornorske meg som sagt. Du vet jeg bodde hele livet på Oslo Øst. Vi snakket på en måte. Jeg flyttet til Bergen. Plutselig ingen forsto meg, skjønner du? Og så jeg måtte fornorske meg da. Du blir litt sånn uglesett og litt annerledes og sånt. Men du produkt av der du kommer fra og det ikke noe jeg vet ikke, jeg noe som irriterer meg sånn elitekultur. Fy faen som jeg hater elitekultur og elitefolk folk som leker deilig. Det her folk, du vet, Norge så bakvendt land. Du vet, hele verden som hun på en måte. Hele verden som Oslo Øst. Hele verden fattig. Hele verden hood. Og så det en liten prosent av rike elite fuckers som basically tar mye plass da. Men Norge litt bakvendt land. De fleste i Norge har det bra og rike og veldig sånn norske av seg. Og så det en liten minoritet på Oslo Øst og litt andre steder og sånt da. Men det irriterer meg litt at de pisser på Oslo Øst så jævlig, ass. Jeg har snakket om det på den podcasten min på driteren, men det irriterer meg også at liksom all mangfold, basically, du vet, folk tror chatter så jævlig mye om mangfold og bla bla bla, men nesten all mangfold i norsk media, egentlig i verden da, men i norsk media i hvert fall, så det en sånn illusion av mangfold. Det odlendinger som enten adoptert, kommer fra vestkanten, og basically de helt norske utenom hudfargen, og så kaller de det mangfold. Det ikke mangfold, det en illusion av mangfold. Jeg vil heller ha en hvit kar fra Oslo Øst som representerer Oslo Øst enn en liksom utlandsk person fra vestkanten. De jo helt vestkant. Det bare nesten alle sånne odlendingskjendiser veldig, veldig vestkant av seg. Og så sier de det mangfold. Det jo ikke mangfold, det jo ingen meningsmangfold. Det veldig lite faktisk mangfold der hvor folk forskjellige klasser og forskjellige steder og sånne type ting. Og det irriterer meg også. Jeg vet ikke, nå bare rantet jeg folkens. Jeg bare merket at det irriterte meg i går når jeg så den her. At liksom alle pisser på hun jente, stakkars jente her. 17 år gammel, hva faen, 19 var det kanskje. 19 år gammel, fra Oslo Øst. Og det sånn litt, man kommer i litt sånn hoodsykose da på Oslo Øst. Man skjønner ikke at andre folk, jeg visste ikke det når jeg flyttet til Bergen. Jeg trodde alle snakket som oss. Jeg trodde alle tenkte som oss. Men nå som jeg har blitt eldre skjønner jeg at det resten av Norge helt annerledes da enn Oslo Øst. Det ingen som hører på rap. Det ingen som skjønner dritt av hva vi snakker om. Folk driver å høre på klaskelår og klaskestøvel. Jeg tar faen, skjønner du? Det helt annerledes, ass. Men det irriterer meg at de pisser på Oslo Øst. Fuck dere, walla, fuck dere, ass. Jeg skal få mye stem FRP-kommentarer på noen her, vet jeg. Men ok, det var egentlig ranten min. Jeg vet ikke helt hva det var, jeg. Men det var det i hvert fall. Vi avslutter der. Ta pass med likes, pass med subscribes, comments, all that good shit. Og så chattes vi på, brutteren. Bra!